Kjære KrF-ere. Det er nå litt over 4 måneder siden vi alle ble rammet av den nasjonale tragedien 22. juli. I dag står jeg i Stortinget, og det er fordi vi i Stortinget skal gå i gang med et viktig arbeid nettopp knyttet opp til 22. juli. Og jeg har fått gleden av å lede 22. juli-komiteen her på Stortinget. Det vil være et arbeid der vi ser på hva kan vi gjøre bedre, hva kan vi lære når det gjelder sikkerhet, når det gjelder beredskap, når det gjelder hvordan samarbeidet eksempelvis mellom politiet og forsvaret har vært. Vi ønsker å se på hva kan vi nå gjøre for at tryggheten, sikkerheten skal bli enda bedre. Dette arbeidet har jeg fått gleden av å lede, og jeg tar gjerne imot gode innspill. Det kan du gjøre med å sende en e-post på krf@krf.no. Gode innspill i dette viktige arbeidet vil jeg sette veldig stor pris på.